Idag tänkte jag att ni skulle baka bröd. Jag är väldigt glad i järnbaksbröd. Jag är väldigt glad i allt som är av järnbaks. Både sött och icke sött. Så jag plöjer som regel att baka min egen bröd. Jag sparar massvis av pengar på det. Det kostar bara en tredjedel av vad vanlig bröd kostar butiken. Så det utgör flera tiotals kronor. Det är inte det som är hovedsaken. Fordi att det är så små summor. Men jag synes järnbaksbröd smak och bedre. Så den økonomien er bare en grei utfylling. Jeg bruker mesteparten vettmel, fordi at det gjør det lettere å bake med, og det har vært en tradisjonell måte å bake på i mange år. Det gjør at jernbeien hever seg, og at den er fin i jobben. Jeg har vært veldig glad i havre, både som frokostblanding og i bakverk lenge. Så jeg pleier å bruke vanlig, fint siktet vettemel, sammalt grå vette, havremel og havregryn. I tillegg så har jeg oppi rapsolje og kulturmelk. Salt må vi ha for å få binding og for å få litt smak på det. Bakverket uten salt smaker veldig lite. Jeg skal ikke ha så mye, cirka en teskje per ferdig brød. Det utgjør 30 gram. Så jeg skal oversjekke. Totalt sett på hele deien. Jeg lager tre brød på cirka 1 kilo hver. Det er en full kjøttemaskin. Det gir meg tre brød, og det gir meg noen rundstykker som jeg kan ha på siden. Grunnen til at jeg gjør det sånn, er fordi at da kan jeg, når du begynner å bli mer vant til å bake, så måler du ikke opp sånn nøye, du bare slumper litt. Og når du deler brøddeigen på slutten, så deler du den i tre like, det viktigste er at de er like. Og så tar du bare resten, og lager rundstykker. Så enkelt er det. Du kan steke det sammen med brød, eller du kan steke. Hvis du ikke har en kjøkkenmaskin, så krever det litt mer jobb. For du må, for at denne deien skal bli god, så må du elte den etter. Jeg bruker kjøkkenmaskin. Jeg foretrekker den typen hvor bollen går rundt. Den har jeg brukt i mange år. Den her tror jeg begynner å nærme seg 20 år gammel nå. Så for de av dere som ikke har kjøkkenmaskin, men som synes det er litt greit å kopulere, vurder å gå til innkjøp av en kjøkkenmaskin. Jeg vet at du kan få billige løsninger som er testet til å være gode nok. Er du en kjøkkenentusiast, så har du som regel allerede en. Og da vet du nesten hva du kan ha, så jeg skal ikke si. Jeg foretrekker denne her, jeg synes den elter bedre. Og jeg synes den som typen hvor du har motoren hengende over, så sperrer den mye for tilgangen til bollen. Og derfor liker jeg den av best, egentlig. Også det at den er til deg. Ja, da begynner vi bare. Da begynner vi først med en kilo sikta vettemel. Det som vi prøver å nå som mål her, det er cirka 2 kilo tørt før vi tilsetter væske. Der var det 1000 gram. Så vil vi ha, da ser vi hvor mye vi har igjen av sammalt hvete.
Da var det 330 gram. Da tror jeg at vi skal ha litt mer vettmel oppi. Vi tar oss og fyller opp med fin sammalt vete, så vi får 500 gram. Der var det 500 gram. Nå skal vi ha altså 1,5 kilo til sammen oppi bollen, og vi trenger da 1,5 kilo med havremel og havregryn. Da foretrekker jeg litt mer mel enn gryn, men det er ikke så mye gryn, så vi bare ser melen her igjen, og så fyller vi opp til 500 gram. Der ble det 120 gram. Da får vi til sammen 2 kilo med mel oppi bollen. Nå pleier jeg å bruke ca. 1 teskje salt per ferdig brød. Altså 3 teskjer oppi den til sammen. Men siden det er likometriske mål, så måler vi opp på vekta, og så ser vi hvor mye det blir. Så legger jeg det i oppskriften, som du kommer til å finne i beskrivelsen. Ja, jeg har tydeligvis ikke brukt fulle skjeer, men det kan bli for mye, som vi sier, det er at oppskriften her koster meg 15 gram salt. Nå blander vi gjæret oppi sammen med det tørre. Og inn vi bruker tørre. Jeg kan vise dere hva som jeg bruker fersk her når jeg skal lage boller senere igjen. Så foretrekker jeg også blande dette tørre. Sånn at salt og gjær og forskjellige meltypene ligger blandet rundt i blandingen, og ikke lager klumper eller for eksempel kun gjær i en side av når vi er oppe i væsken. Nå skal vi ha olje og melk. Jeg bruker ca. 3 dl melk og 2 dl olje. Og så bruker jeg rett og slett bare lunka vann opp til resten. Det som er viktig er at vi har alt det tørre, alt melet må eltes like lenge. Så vi måler opp det tørre først, og så tilsetter vi væske, så blandingen blir sånn som gjør. Thank you.
når jeg begynner å elte, så har jeg hele tiden klar et lite mål, som jeg bare kan fylle på og justere konsistensen på deg. Jeg foretrekker at deien er litt klissete når du begynner, sånn at jeg tror det er bedre å ha litt mer væske i enn du tror i begynnelsen. Det er lettere også å få den til å tørke enn å tilsette vann senere. Eller hvis den ikke er løs nok når du elter den, så blir det veldig tungt og vanskelig å få elter den. Da blir det bare en klump som snurrer rundt i bollen. Nå lar vi brøda heve. Først så venter jeg litt med å sette det inn i ovnen, for jeg vil bare bekrefte at faktisk gjæren kommer i gang. Så jeg lar de stå her på benken til jeg ser at de begynner å ese ut. Da pensler jeg med vann. Grunnen til at den gjør det er fordi at når overflaten tørker, så blir den så hard at det er vanskelig for hevingen å stå imot og så presse opp og heve til et stort brød. Så du vil prøve å holde skorpa fuktig så lenge han hever. Da har jeg bare tatt en spraytaske. Og så bare veter jeg brøda, og så venter jeg litt, og så ser jeg om de faktisk hever. Og så skal jeg vise deg hvordan vi gjør det i ovnen, og hever de i ovnen etterpå. Da, mens vi venter på at brøda skal starte å heve, så bare kommer vi ut rundstykket. Da synes jeg det passer greit med ca. 100 gram per rundstykke. Da blir de sånn passelig store. Men jeg kan i hvert fall se at jeg har begynt å fylle forma litt. Så da sier vi at nå er alt i orden sånn som det skal være. Så da kan vi slå på ovnen.
Hvis jeg ikke hadde hatt rundstykker, da setter vi på ovnen på 180 grader. Ja, på rundstykker så kan vi sette den på 200. De er så små, så de får gjennomstekt fortere enn brød. Ja, nå ser vi at rundstykkene er klare for å steikes. Da setter vi de inn i ovnen på 200 grader, og jeg pleier å bruke den nest nederste rilla, det vil si at rundstykkene kommer nesten midt i ovnen. Ja. Litt under midten. Setter de på i 15 minutter. Da er den klar. Jeg satt på 2 minutter ekstra, så nå har de stått inn i 17 minutter. Men jeg ville gjøre det, for jeg så at jeg fikk ikke helt den gyllene toppen som jeg ville. Det ser ut til at du sikkert kan se om 20 minutter er bedre i din ovn, men hos meg så ser det greit ut. Og brua lar vi stå i 40 minutter. Ja. Og som du ser så står de i nederste rille. For de er ganske mye høyere enn rullestykkene. Og du vil ha mesteparten av varmen unnifra, så lenge den skal stå inne så lenge som i 40 minutter. Det er jo selvfølgelig noe du kan prøve deg frem til. Hvis du liker en hardere, mer stekt skorpe, så er det jo bare å steke dem på et nivå høyere. Da er brøda ferdige. De ser egentlig ganske så greit ut, dette. Der. Så skal vi se om vi klarer å velve de ut med bare en hånd. Oh, ja da, det ble greit dette. Se så. Lekkert. Nå bare legger på et håndkle, og så kan vi la den kjøle seg ned. Se så. Der vet du.